Okej, då är vi igång. Fantastiskt uppmöte. Vi har haft lite problem med att få till strömmen, men nu är vi klar. Så mitt namn är Anne-Pia Lystrup. Jag är ledare för Normalbergen. Jag måste få önska välkommen till denna markeringen för legalisering och regulering av cannabis i regi av Normalbergen och Bergen Unge Venstre. Så som ni kanske vet så är 420 20 april, det är en viktig markdag i cannabiskulturen. Så idag så mötes vi för att kämpa för norska cannabisbrukare sina rättigheter och bekämpa diskrimineringen och stigmatiseringen som följer med dagens straffepolitik. Så vi vill sända ett tydligt signal om att nu är det på tide med en förnuftig legalisering av cannabis med förankring i människorättigheterna. Så vi har samlat en fin bukett av plantor. Men först ska vi ha ett musikalskt inslag av vår kära nästledare i Normalbergen. NRK kallar han hasch-legende. Och det gör jag också. Varsågod Björn Dahl. It's all going to pot, whether we like it or not. The best I can tell, the world's gone to hell and we're sure gonna miss it a lot. All the whiskey in Lynchburg, Tennessee, just to hit the spot. I got $100 bill, friend, you can keep your pills, cause it's all going to pot. It's all going to pot, whether we like it or not. The best I can tell, the world's gone to hell and we're sure gonna miss it a lot. All the whiskey in Lynchburg, Tennessee, just doesn't hit a spot. I got $100 bill, friend, you can keep your pills, cause it's all going to pot. It's all going to pot, whether we like it or not. The best I can tell, the world's gone to hell and we're sure gonna miss it a lot. All the whiskey in Lynchburg, Tennessee, just doesn't hit a pot. I got $100 bill, friend, you can keep your pills, cause it's all going to pot. Det var jo en litt forkortet versjon av Willie Nelsons sang det, og jeg har noen ord om akkurat dette her med priser og pott, men det handler ikke om det Willie Nelson synger om. Det handler om medisinsk cannabis, og i dag så får hun jo det på apoteket i Norge til 400 kroner grammet, som man må betale av egen lomme. Det produktionskostnaden är 5 kronor gamla. Så där är det i alla fall en allvarlig svikt som bör fixas rätt och slett. Att en prisskillnaden i Norge och i Holland för exempel på medicinsk cannabis är 80 kronor gramme i Holland och så 400 kronor i Norge. Men fremdeles är 80 kronor allt för mycket. Fordi at produksjonskostnaden er veldig lave. Så med det gjelder medisinkannabis, så mitt ærende er ikke bare å kjempe for medisinkannabis. Jeg står like mye på barrikaden for rekreasjonell cannabis. Og rekreasjon er jo også til en viss grad medisin, så så de to tingene står ikke mot en annen egentlig heller. Var det for langt? Ja. Men ja. Men vi håper jo nå at etter at dette her denne avkriminaliseringen ble avlyst
Og etter at Høyesterett egentlig har gjennomført mye av det som man ønskte med avkriminaliseringen, så håper jeg jo at nå kommer dette på bordet. Jeg la merke til at Høyesterett har ikke satt noen grenser eller uttalt seg i det hele tatt om cannabis. Om det er fordi de ikke regner med at man blir avhengig på samme måten, det står det heller ingenting om. Men en har jo lov å spekulere i at de ikke nevner noe. Vi får nå håpe at det er dette som kommer opp nå i neste omgang, rett og slett. At vi får legalisering og regulering av cannabis. Ok, takk for meg. Takk til Bjørn. Neste mann på er det sikkert mange som kjenner igjen fra TikTok. Rusinfluencer og styreleder for Normal Norge. Vær så god, André Nilsen. Hallo, oi. Hører alle meg? Jeg tror vi har den på stativet, for jeg skal holde mobilen. Og bare si, ja, for de som ikke vet hvem jeg er, så jeg er styreleder for Normal Norge, og mitt navn er da André Nilsen. Jeg vil bare si at det å stå her i dag og se på alle som har møtt opp for å støtte denne saken, det er kanskje noe av det sykeste jeg har vært med på i hele mitt liv, med positivt fortegn. Tusen takk for at dere stiller opp. Det er så jævlig kult. Tusen takk til Normal Bergen, lokallaget vårt, som har stelt i stand dette sammen med Unge Venstre, Bergen Unge Venstre. Og igjen, jeg må bare si at tenk, sol traff oss på denne dagen. Temperaturen er digg. De sier at hvis sol skinner på bursdagen din, så har du vært snill. Du har vært snilt barn det siste året. Jeg vil si at cannabisbrukere i Norge har vært ganske snille det siste året, for her skinner sol på oss. Og jeg vet det har vært markeringer i offentligheten før for legalisering i Norge, men det begynner å bli en stund siden, og jeg har aldri vært med på det før. Så for meg, og jeg regner med for alle dere, når jeg ser på hvor gammel noen av dere er i hvert fall, så er det første gang, og det er en ganske historisk markering, historisk dag i Bergen i dag. Og vi er jo her for å gi tydelig beskjed om at straffepolitikk er feilslått, forbudspolitikk er feilslått. At ikke vi aksepterer en politikk som aktivt stigmatiserer mennesker basert på hva type rusmiddel de foretrekker å nyte. For sånn politikk, det får alvorlige skadevirkninger og ringvirkninger. Folk blir rett og slett diskriminert basert på hva man foretrekker å bruke som rusmiddel. Folk mister førekortet hvis de innrømmer å ha brukt cannabis. Folk mister jobbmuligheter. Folk får kriminelt rulleblad. Og det er en politikk som i utgangspunktet ikke skal diskriminere deg, eller skal ikke ta alle over i samme kam, uansett om du heter Snoop Dogg, eller er en ung og lovende høyrepolitiker, eller du bare er 17 år gamle Ali. Men vi vet at straffepolitikken, den rammer skjevt. Og hvis du kommer fra fattigere kår, hvis du har en mørkere hudfarge, hvis du har foreldre med lavere utdanning, så er det mer sannsynlig at du, nettopp du, blir straffet for cannabisbruk. Så en skadelig politikk, det er liksom en av grunnene da, til at vi er nødt til å endre kurs. Vi i Normal Norge, vi jobber for en fornuftig regulering av cannabis, av disse grunnene, men også fordi at vi vet at regulert cannabis, det er et mindre skadelig versjon av cannabis. Og vi vet at det er mange som bekymrer seg for legalisering. At ordet legalisering skremmer dem. Og jeg tenker at det er en bekymring vi må ta på alvor. Jeg vet det er vanskelig, for av og til så hører man argumenter mot legalisering som man begynner å lure på om folk i det hele tatt følger med på virkeligheten vi befinner oss i dag. Men vi kan ikke stikke under en stol at bekymringen er reell. Og at det fortsatt er sånn at de som bekymrer seg er i flertall. Så derfor tenker jeg at vi må alle sammen gå sammen om å, på en ryddig og saklig og vennlig måte, informere om at regulert cannabis er en mindre skadelig versjon av cannabis.
at man får kontroll på innhold og styrkegraden på cannabisproduktene, i motsetning til i dag, hvor produkter flyter fritt, og ingen vet hva som i cannabisen, og ingen vet hvor sterk den før man har brukt den. At vi innfører aldersgrenser for kjøp og salg. For det er jo nettopp det at mange redde for at når vi legaliserer, så vil det sende et signal til unge om at nå det bare fritt fram å bruke cannabis, uansett hvor gammel du Men konseptet legalisering og fornuftig regulering handler jo akkurat om å sette aldersgrenser for kjøp og salg. Og så handler det også om å ta opp konkurransen mot kriminelle gjenger som livnærer seg på cannabis, ulovlig cannabisomsetning. Ulovlig omsetning av cannabis er den største inntektskilden til kriminelle gjenger i Norge. Det er konkurransemyndighetene nødt til å ta opp ved å tilby et lovlig alternativ. For jeg ganske sikker på det at majoriteten av cannabisbrukere ønsker ikke å bryte loven. Så hadde vi tilbudt et lovlig alternativ, så hadde det flertallet foretrukket det. Og så til slutt, som politikere er veldig glad i å snakke om, generere skatteinntekter fra omsetning av cannabis. Anne Rokkan, som tidligere politisk kommentator i BT, hun nå blitt kommentator i Dagens Næringsliv, hun skrev masteroppgave på NOH om akkurat det spørsmålet. Hvor mye skatteinntekter vil Norge generere hvis vi legaliserer cannabis etter samme alkohol, eller samme modell som vi gjør med vinmonopolet? Og hun landet på noe sånt som 300 millioner kroner. Det er 300 millioner skattekroner som kunne gått til offentligheten her i Norge, i stedet for å havne i lommene på kriminelle miljøer, som igjen finansierer annen kriminalitet. Og de 300 millionene er bare skatteinntektene. Hvis du ser på hele industrien, så snakker vi gjennom flere milliarder kroner i omsetning, som ikke norske myndigheter fanger opp, ved å, så lenge de beholder forbudspolitikk og straffepolitikk mot cannabis. Det var egentlig mine argumenter for legalisering. Og så fikler jeg litt med mobilen nå, for jeg skulle filme dere si legalize it i sted, og så var jeg egentlig helt elendig på å filme det. Så jeg trenger egentlig at alle sammen sier legalize it på nytt. Er dere klar for det? Ok, 1, 2, 3. Tusen hjertelig takk for at dere stiller opp her i dag. Det står så jævlig stor respekt der. Jeg må bare si at når jeg begynte å engasjere meg i ruspolitikk som smått, lenge før jeg ble engasjert sånn formelt, så var det å stille opp i offentligheten og bare vise at man støtter en sak som legalisering av cannabis, det var noe ingen torde omtrent. Og nå er vi her i 2022, og jeg ser folk i alle ulike aldersgrupper, fra alle ulike samfunnslag, ville gjette hvis vi hadde tatt og sjekket hvor dere kommer fra. Og jeg må si at det er rørende. Så tusen takk igjen for støtten. Det er dere som skal hjelpe oss videre med å vinne denne kampen, og vi lover å stå på fortsatt. Så tusen takk. Takk til André. Neste mann opp er en dyktig og engasjert dame. Hun er psykolog. Hun er leder for Foreningen Tryggere Ruspolitikk Vestland. Og hun er leder av RIO, en landsdekkende brukerorganisasjon på rusfeltet, sitt fagråd. Vær så god, Rebecca Lossius. Norsk ruspolitikk består av et paradoks som reformmotstandere har store vansker med å forklare. Og det er at det er bred politisk aksept for å bruke et av de mest skadelige rusmidlene som finnes. Lovlig alkohol som enhver 20-åring får tak i og i ubegrenset mengde, om det så er på polet eller over bardisken, har en betydelig skumlere risikoprofil enn andre lettere men ulovlige rusmidler som for eksempel cannabis. Alkoholrusens innvirkning på impulskontroll og dømmekraft setter norsk ungdom i fare for ulykker, voldtekter, aggresjon og selvmord, sånn cirka hver fredag og lørdagskveld. Min egen pappa tok etter alt å dømme sitt eget liv, mens han hadde nærmere 3 i promille. Potensialet for utvikling av avhengighet er svært stor. Alkohol er en bestevenn i ensomheten og et fyrverkeri på fest. Så det er kanskje ikke så rart at utallige mennesker har fått livene sine dypt preget som følge av overforbruk. Skal vi kriminalisere alkohol av den grunn? Nei, det mener ikke jeg.
Historien har vist oss de fatale konsekvensene som forbundet med alkoholforbud. Forbudstiden i USA ga rom for nye kriminelle markeder, og den italienske mafian vokste seg stor på ulovlig omsetning. Justisvesenet var overbelastet av folk som måtte vente og vente på å få sin dom over å ha drukket alkohol. Afroamerikanere og den hvite fattige befolkningen var overrepresentert blant lovovertrederne. Og det handlet ikke om at disse gruppene brøt loven oftere enn andre, men at det var på samme måte som nå, at et forbud kan benyttes til å diskriminere de som allerede marginalisert i samfunnet. Salget av uregulert alkohol tok også unødvendig mange liv. Og det estimert at rundt 1000 mennesker årlig døde som følge av tresprytforgiftning i årene 1920-1933. Så vil de fleste av oss mene at det er endelig godt at amerikanske politikere tok til vettet på 1930-tallet og fikk en slutt på denne galskapen. Men merkelig nok så er det et fåtall som klarer å overføre denne kunnskapen til situasjonen vår her hjemme. Kriminalisering og bruk mot kriminalisering og krig mot brukere av narkotika har fått lov til å ta alt for mange liv. Trusselen om politiet gjør brukere redde for å varsle om hjelp i nødsituasjoner. Ungdommer som ser vennene sine gå i overdoser tør ikke fortelle helsepersonell hva som har blitt inntatt i frykt for at man skal straffes. Og mens ren MDMA er relativt trygt å ruse seg på, så stopper unge hjerter å slå på grunn av livsfarlige kopier som selges på det svarte markedet. Statlig kontroll over rusmiddelsalg vil være et brutalt kvelertak på et kynisk marked der aldersgrenser ikke eksisterer. Per i dag har vi ingen kontroll over salg av potente og ureine stoffer som i usikker dosering gir høy risiko for overdoser. Og vi har ingen kontroll over hvem disse stoffene selges til. Og mens vi livredd for at en ærlig samtale om rusmidler skadeprofil skal føre til at ungdommer vil knaske i seg hasjkaker til frokost, mister vi muligheten til å formidle kunnskap som kan forebygge skade og redde liv. Den påståtte krigen mot narkotika har alltid vært en krig mot marginaliserte mennesker. Alkoholismen som preget den amerikanske arbeiderklassen på 1920-tallet, og som var kronargumentet for et alkoholforbud, var et resultat av liv levd i elendighet. Den øvre sosioøkonomiske klassen nyter som regel rusmidler i like høy grad som mennesker som lever i fattigdom. Men potensialet for utvikling er mindre, fordi denne delen av befolkningen har sjeldnere behov for å døve følelser som river og sliter deg i stykker med rusmidler. Så hvis noe skulle forbys, så var det virkelig fattigdom. Det er altså ikke hasj som er inngangsporten til sterkere stoffer eller til et liv med avhengighet og elendighet. Det er det ensomhet, livsbelastninger og traumer som er. Som nasjon går vi med dagens regjering baklengs inn i fremtiden på alle ruspolitiske spørsmål. Den AP-ledede regjeringen har vært helt ærlig på at de hverken vil lytte til fagfolk eller til brukere. Og i et forsøk på å moralisere over alle som velger et annet og kanskje tryggere rusmiddel enn alkohol, vil helseministeren vår kategorisere brukere inn i to grupper. Det er de som har et helseproblem og de som har kriminell adferd. Det er spesielt å tenke på når vi vet at en fjerdedel av den norske befolkningen har prøvd cannabis. Kjerkols snusfornuftige pekefinger skaper ingenting annet enn skam, som igjen øker sannsynligheten for tildekking av rusutfordringer og øker potensialet for skade. Vi kan ikke sitte stille i båten mens den typen retorikk om brukere normaliseres. Avkriminalisering vil være avstigmatiserende, og legalisering vil gjøre rusmidler tryggere for brukere og mindre tilgjengelig for ungdommen vår. Derfor er jeg her i dag for å markere min støtte til en kraftig liberalisering av norsk ruspolitikk. Takk for meg. Vær så god, Magnus og Lai Lode. Hallo. Litt sånn som André nevnte tidligere, det er utrolig hvor mange folk som faktisk kommer på et arrangement som dette her. Det hadde aldri skjedd for et par år siden, og jeg er veldig glad for at nordmenn generelt har blitt mer åpen til spørsmålet om å legalisere cannabis.
På denne vakre dagen her, så vi her for å markere vårt ønske om å legalisere cannabis, og ta tilbake kontrollen over narkotikasalget som i dag ligger i hendene på det svarte markedet. Vi ønsker å sikre oss at kriminelle ikke lenger tjener seg søkkerike på et narkotikaforbud som, gir de fullstendig frislipp. Det er på tide at vi følger i fotsporene til noen av våre europeiske naboer som Nederland og Tyskland og legaliserer cannabis. I Norge så har vi drevet med samme feilslåtte ruspolitikk i mange år. Overdosene fortsetter å stige, men de moralistiske politikerne som sitter i regjering overser fakta og fortsetter å føre den farlige politikken. Et prakteksempel på dette er når de takket nei til rusreform for et par uker siden. Jeg skal ikke gå så alt for mye dybden på det akkurat nå, men det bare setter et bilde på hvor fucked up narkotikapolitikken i Norge er. Dealere på gaten i Norge har hatt fullstendig frislipp lenge nok. Det er ingen åpningstider, aldersgrenser eller kvalitetssikring. Dette er direkte farlig overfor de tusenvis av nordmennene som har brukt cannabis og som foretrekker det som rusmiddel. Hvordan skal vi sette helt vanlige folk i fare når vi heller kan sikre deres sikkerhet mens vi tar vekk hovedinntekten til disse kriminelle miljøene? For valgløftet etter Arbeiderpartiet var at det var vanlige folk sin tur, og det har de ikke innfridd med ruspolitikken deres. En annen ting som jeg ønsker å nevne er at vi er utrolig heldige i Norge. Vi har et utrolig bra politi, men på akkurat dette her med rus, så mener jeg at det ikke er deres kamp å kjempe. Kampen mot narkotika er ikke politiets kamp å kjempe. Det tar opp mye av ressursene deres, og dagens forbud gjør bare en allerede veldig krevende jobb enda mer krevende. Det er bedre at de går rundt og pågriper voldtektsmenn og faktiske kriminelle, som er et reelt samfunnsproblem. Sånn, helt avslutningsvis, så vil jeg bare påpeke at formålet mitt med å komme hit er ikke å ufarliggjøre cannabis, det er ikke å romantisere cannabis, men at det er et rusmiddel, og det må bli behandlet med respekt. Men det jeg vil at dere skal sitte igjen med, er tanken om at legalize it handler om veldig mye mer enn bare gå på pole og kjøpe noe cannabis. Det handler om kampen mot kriminalitet, det handler om kampen mot stigma, og det handler om kampen for at folk som foretrekker cannabis over et glass med vin skal få leve i trygghet. Gledelig 420! Tusen takk for meg! Neste mann på er bystyrerepresentant for Miljøpartiet De Grønne. Så si velkommen til Kristine Ødegård. Hei alle sammen. Veldig kjekt å se dere her i dag. Og så tenkte jeg skulle si hurra for normal som gjør en så viktig jobb. For med fare for å gjenta alle de gode poengene som appellantene har hatt før meg, ruspolitikken i Norge har lenge vært preget av feilslått moralisme. Vi er veldig mange som er enige i akkurat det, og det var ikke langt unna at rusreformen ble vedtatt. Det betyr i det minste at det har vært noe bevegelse i det politiske landskapet de siste årene, selv om vi ikke kom helt i mål. Det er flere grunner til at det trengs en endring. I Norge har vi, som flere har vært inne på, et stort illegalt marked, der de som er interessert kan få tak i det de vil med noen få tastetrykk på mobilen. Dette er en ond sirkel der man blir mer eller mindre involvert i kriminell virksomhet for å få tak i det, for eksempel cannabis. Og dette er da et marked der det ikke finnes noen kontroll med hva som selges, og ofte så sirkulerer det stoff med annet innhold enn det brukeren får vite om. Er det noen her som synes at det er en fordel? Nei. Og det synes i hvert fall ikke jeg. Så derfor har jeg tidligere, og også i dag, tatt til ordet for en kontrollert, regulert legalisering av cannabis, der man kan selge det over disk på samme måte som alkohol på pola eller medisin på apotek. Da vil man få bedre kontroll med innhold og med det illegale markedet. Igjen for å gjenta tidligere gode poenger, men det er en vinn-vinn. Personlig så er jeg neppe den som folk forbinder med fest og fart og rusbruk,
men jeg er likevel i stand til å se at den ruspolitikken som føres har store negative konsekvenser for dem det gjelder. Og det gjelder ikke bare for de som har vært i dette game lenge, det gjelder også for unge i en utprøvende fase. Og vi vet, som også André var inne på, at det å bli tatt med cannabis, det har ulike konsekvenser, om du er såkalt vestkant eller østkant ungdom, om du har foreldre som stiller opp eller ikke. Heldigvis så ser det nå ut at domstolene har skjønt litt mer av tegningen, nemlig at straff ikke fungerer. Men avsløringene den siste tiden om politiets ransakingsmetoder er rett og slett skremmende. Og sånn skal det ikke være. Og vi i MDG, vi pusher på og jobber for at her må det en holdningsendring til. Til slutt så vil jeg bare si at MDG og jeg vil stå på videre for en mer human ruspolitikk, både lokalt og nasjonalt. En kontrollert legalisering, det er et viktig aspekt, men vi vil også ha en langt bedre rehabilitering og oppfølging av de som sliter. I 2020 hadde vi i Norge 324 overdosedødsfall. Det er en all-time high siden 2001. Det er 324 for mye. Og det viser med all tydelighet at noe har gått hakkende gale i dette. Som noen andre har sagt i en helt annen sammenheng her i Bergenspolitikken, nok er nok. Vi vil ha en mer human ruspolitikk nå. Takk for meg. Har det vært litt endringer i programmet for dere som har sjekket det ut på Facebook. Så neste mann ut, han skal både holde en appell og synge litt for oss. Hele rusfeltet vet hvem denne trubaduren er. Han er leder for foreningen Human Narkotikapolitikk Vestland. Ta godt imot Morten Sommerbakk. Jeg må bare si, når jeg ser utover her nå, vet du hva jeg tenker da? Helvete, det er håp for fremtiden. Det er bare helt rått. Det er helt rått. Kan du holde gitaren i to sekunder? Jeg skal være litt personlig her. Jeg var det som heter, jeg liker ikke å kalle meg det, men... Helvete for å tenke, se der jo. Jeg var det som de kaller for tungt rusavhengig i 28 år. Og jeg skal være litt personlig når det gjelder cannabis. Hadde ikke det vært for cannabis, så hadde jeg aldri kommet meg ut av det. Cannabisen, det har den evne, når du snakker med, i hvert fall du skal bruke det medisinsk i behandling av rusavhengige, så har det en evne som gjør det at når du kjenner at du er kjempesugen på stoff og kjempesugen på en smell, så røyker du en joint, og så gidder du ikke å gjøre noen ting annet enn å sitte ned på sofaen og slappe av, og så gjør ikke du noe med det. Og det jeg gleder meg til, det er den gangen jeg kan gå inn på polet, og så kan jeg si, i kveld vil jeg sove godt, så jeg vil ha litt indica. I morgen skal jeg på fest, så jeg vil ha litt sativa. For det som jeg ser med faren med cannabis nå, det er at vi får den på gaten, og veldig, folk snakker om at mennesker, ja, folk går i psykose og ungdom. Altså, cannabis er ikke bra for ungdom. Det er det ikke, det vet alle. Jeg vil ikke stå her og oppfordre ungdom til å røyke. Overhovedet ikke. Men for voksne mennesker, så mener du skal ha et valg mellom hva rusmiddel du selv ønsker å bruke. Det skal ikke være noen som forteller deg, altså for å si det sånn, så sier folk til meg at ja, men det er mange som ikke har gått over å rykke cannabis. Vet du hva, jeg gikk på byen her i helgen, jeg skal love det var mange som ikke har gått over å rykke alkohol også. De fantes overalt. Så jeg ønsker at det skal komme vekk fra gaten, inn på polet, at vi kan få en regulert styrkegrad, så du vet hva du får i det. Hvis jeg skal sammenligne med alkohol, så er det sånn at du kan gå ut på gaten og du får det sterkeste som finnes. Det er omtrent som du går på polet bare sånn 96. Hvis du ikke ønsker så sterkt, så skal du ha en mulighet til å kunne si at jeg vil ha en svakere joint enn denne sterke. Jeg ønsker å ha det kontrollert, så vi vet hva vi får i oss. Og nå skal jeg spille en låt for dere. Og så vil jeg si at det aller, aller, aller farligste med cannabis, vet du hva det er? Det er at det er ulovlig.
Hei. Jeg skriver litt musikk også, så jeg skal ta en heimesnekra låt for dere. Som heter Lenge siden. Jeg husker bare sommer, sol og hav, fra den gang vi var unge. Før så hadde satt spor, når kyss og ikke ord, danset med min tunge. Men det er lenge siden. Du sa, det her går aldri bra, dette vil aldri holde. Nei, skulle du ha sett, baby, du fikk rett, men hva spiller det for rolle? Svaret fra mitt blod, dagen jeg forstod, hva som egentlig hendte. Og valget jeg tok da, gjør at jeg nå må bli stående så vente. Som jeg heter Lasse Tuerstad, og han var min musikkterapeut når jeg kom meg ut av mitt misbruk og min avhengighet. Og han er 50% av grunnen til at jeg sitter her i dag. Vi skal spille en låt til, som heter Ingen hører oss her. Thank you.
et øjeblik. Siste appellant igjen. Hun er en av få som får medisinsk cannabis på resept i Norge. Hun er styremedlem i Foreningen for human narkotikapolitikk mitt. Vær så god, MT Katrin Volstad. Fy faen, det var mye folk, ass. Så bra. Hører dere meg? Jeg har medisinsk cannabis på resept i Norge, og jeg så jævla nervøs. Jeg tror jeg bare er nødt til å tanne meg opp. Er det noen som kan hjelpe meg med leiter, eller? Det er medisin. Nå skal jeg prøve å holde en liten tale da. Ja. Hei! Gratulerer med dagen! Tusen takk til Normal Unge Venstre som holder denne marsjen her. Det er demonstrasjoner over hele verden nå, og jeg er så uendelig glad for mange møter opp, og at det er et kampvilje her. Som sagt, så heter jeg MT Katrin Volstad. Jeg kommer fra Møre. Jeg er mor til to, sykepleier, psykoterapeut, og 16 års erfaring i ambulansen. Jeg er også to ganger leukemi-overlever. Jeg har hatt en ryggmargstransplantasjon. Og jeg har medisinsk cannabis på norsk resept. Og jeg, for å skryte litt, så er jeg en av de første som får det betalt av staten. Jeg kommer ikke i dag for å snakke om mine erfaringer med loven, men jeg vil snakke om den uretten medisinske cannabisbrukere møter i møte med helsevesenet. Og når man skjønner det, man skjønner det håpløst når kunnskapsnivået ligger på at det er nødt til å ta vare på asken så de kan destruere den etterpå.
Og så lurte jeg litt på, ja, hvor askedestrueringsanlegget dere ligger da, for det høres jo. Går det an å ødele aske mer, eller? Ja. Og da skjønner du, vent litt da, nå skal jeg skjerpe meg. Han skjønner det håpløst at kunnskapsnivået blant helsepersonell er blant null, og at som pasient så er du nødt til å lære opp helsevesenet i hvordan dette her fungerer som medisin, og at det er et verktøy for å hjelpe deg til å skifte fokus. Og det er forbudet så har ført til holdningene i helsevesenet. Og da skjønner du at det er den politikken som autoriteten har bedrevet i mange år, også har ringvirkninger i helsevesenet, på grunn av politi og medias propaganda siden slutten av 60-tallet, og har vært med på å diskriminere en hel gruppe brukere av cannabis, både medisinsk og rekreasjonelt, og her snakker jeg om både de som selvmedisinerer seg, og de som kommer gjennom nåløy og får det på norsk resept. Til 160 kroner grammet. Det skulle vært kriminelt. Bedrocan er en medisin som har stått i felleskatalogen siden 2016, men svært få innen helsevesenet er lite lyst til å bruke 10 minutter på å lese de 3 sidene i felleskatalogen. Og da ser cannabis på resepten, så er ikke han behandlingsbar. Han ble automatisk en annenrangs pasient, og det har forbudet ført til. Om en 15-åring blir tatt for å røyke en joint, så kan jeg regne med ransakelse, stripping i absurde tilfelle, hulromsundersøkelse, ruskontrakt, urinprøve, prøvetid, utsettelse på lappen, i tillegg til straff. En 15-åring som drikker seg drita på 60% vodka, får en klapp på skuldra, en beskjed om å ta det med forsiktig neste gang, blir kjørt hjem til foreldre, og begge deler like ulovlig. Og hva er det farligste her? Nei, det farligste er et politi som fratar deg alle fremtidsutsikter, innreise til enkelte land, rulleblad og det aller, aller verste, stigma, og du blir tvinget ut i utenforskap. Tenk deg en razzia hjemme hos foreldrene i en liten bygd. Den blir jo umiddelbart, og det fryst ut et offer for baksnakking, sosial utstengelse, mangel på tilhørighet, en stor fare for å komme seg inn i et verre misbruk på sterkere stoff. Akkurat det samme er det for voksne. Hvorfor tror dere mange velger å holde det skjult? For om du går til legen og spør om hjelp, så spør du om 2 ting. Har du barn, og har du lappen? Selvfølgelig søker de ikke mennesker som ser de begynner å få et rusproblem hjelp når de blir satt i en livssituasjon som blir verre enn det de i utgangspunktet hadde når de oppsøkte hjelpen. Og hvem faen blir motivert av det? Vi lever i 2022. All informasjon om cannabis ligger lett tilgjengelig både på nett, NRK, Netflix og andre tjenester. Skjønner du ikke om hvorfor flere og flere land legaliserer? Fordi forbudet holder ikke mål lenger. Forbundet bunner i penger, og det bunner ikke i helse. Og i og med at all informasjon er lett tilgjengelig, så er det med å opprettholde løgn. Er det mange her som har sett hasjplantasjer i livet sitt? Det er jo en del av propagandaen, for hasj høres litt verre ut enn cannabis. Alkohol dreper direkte 500 mennesker i år i Norge, og da er ikke sekundære effekten regnet med. Så fyllekjøring, drap, blindvold, vold i nære relasjoner, selvmord, og så videre, og så videre. Cannabis alene har ikke ført til 1 dødsfall i historien. Likevel så pøser leger ut opiat, benzo, sovemedisin, men cannabis, da bør det ikke nevnes engang, slik at man kan reklamere for det til medpasienter. Men skal ikke folk få vite at det finnes et bedre alternativ enn medisiner som ødelegger både kropp og liv og sjel? Hvorfor skal det holdes hemmelig, og er det en del av strategien fra den norske stat og autoritetene
at det så dyrt, vanskelig å få, og stadig leveringsproblemer, så du må stå mange uker uten medisin. Har dere gjort det med folk som hadde sukkersyk og trengte diabetes? Eller en hjertepasient? For mange så cannabis like livsviktig som all annen medisin. Og det, ja. Jeg har mange dårlige erfaringer, og min PTSD kommer fra helsevesenet. Jeg vet at mange her har PTSD som kommer fra politiet. Og det på tide at vi har et paradigmeskifte her, der vi ser at alle er mennesker. At de klarer å se bak en diagnose, og se mennesker som står der, og behovet de har, og hjelper de trenger. Og så vil jeg bare slutte med å takke igjen for at jeg fikk komme. Gratulerer med dagen. Og så en ting til. Rus er et symptom. Det er ikke en, ja, på lik linje med all annen sykdom. Smerte er like vondt, enten det er psykisk eller fysisk. Tusen takk for meg, og puff, puff, pass! Til MT. Det er helt fantastisk å se hvor godt oppmøte vi har hatt her i dag. Og vi har hatt så dyktige appellanter, så det har vært utrolig gøy å feire 420 med dere. Nå skal vi avslutte med en liten trall. Bjørn skal ta en sang for oss. Kjempe. Vær så god, Bjørn. It's all going to pot. Okay. Tack, ha det!